tilbake I Warmquelle, varm kilde, ikke langt fra Sessfontein. Camping site hvor jeg var I fjor. Skjedde en del endringer, både I navn og eierskap. Og pris. For ett år og en måned siden betalte jeg $70. Nå skulle jeg ha 500. Jeg kruttet ned til 250. Riktig nok bygget ut en del. Helt ok. Så nå jeg ganske støvet og skitten. Så nå skal jeg gå og se om andre ting som det var I fjor. Skal vi se litt her. De har bygd nye toaletter I hvert fall. Her hadde jeg campsite I fjor. Det jo ikke mer plass nå, siden det toaletter her. Og dusj ser ut som, siden det to donkeys som står der. Vannvarmere. Men, nesten hele grunnen til å komme hit. Det cool basseng. Og et naturlig basseng. Skal vi se her. Her hører vi lyden av rennende vann I, ja. Dette bare helt nydelig etter å ha kjørt I støv og sand og alt mulig rart. Så her, ja. Til og med bygd en platting. For de som ekstra tøffe, så... Er det noen som liker å klatre og hoppe? Det ikke helt jeg. Klart vann. Ja, kuene bruker det også, men samme det. Kan dele med kur, jeg. Skal vi se her. Nå det I hvert fall én ting jeg skal gjøre, og det kombinert klesvask, dusj og avkjøling og avstøving og you name it. Så skal vi se om vi får til noe morsomt med kamera. Ja, vi ser om vi får stablet opp her. Hvordan ser det ut da? Åh! Det ser jo riktig så bra ut. Da jeg plutselig tilbake. Bare husk på å legge fra med bilnøkkelen. Jeg ikke sikker om den trenger å bli vasket. Beklager vett t-shirt look, men da både jeg og klærne har vasket og god for et par dager til. Så skal jeg bare finne ut en måte å skru av kameraet på uten å gjøre det helt vått. Og så skal jeg tørke I sola.
Og etter det så jeg like god som solmodne tomater. Yes. Da prøver vi å se om vi får skrudd av. Da gjør vi sånn, tenker jeg.